Før operasjonen så brukte jeg både multifokale linser og to par briller, både for å se nært og på avstand, så det var veldig slitsomt. For 12-15 år siden så sjekket jeg om jeg kunne gjøre laseroperasjon, og det kunne jeg ikke på grunn av for tynne hornhinner. Så kom jeg til forundersøkelse på Aleris øyeklinikk, og var så heldig å være kandidat for å bytte linser. Etter operasjonen så hadde jeg ingen smerter, og kort tid etter operasjonen så kunne jeg faktisk lese den minste skriften på TV-en uten korreksjon, og det har jeg aldri før kunne gjort. Nå er jeg 55 år, og denne operasjonen kan man gjøre fra man er 50 år, og nå angrer jeg bare på at jeg ikke gjorde det før.